Amerika, selve drømmelandet for nordmenn i de harde mellomkrigsåra. Flere dro over hit for å finne lykken og økonomisk rikdom, men ikke alle fant det de søkte. På en søppelfylling i New York vokste det fra 1920-tallet frem et lite samfunn. Her søkte norske sjømenn ly mellom tønner, i rør og i bilvrak. 10 år senere hadde flere hundre mennesker skapt seg et hjem på fyllingen. De fleste var nordmenn. Jeg var ikke klar over hvor ille det var. Altså, disse var stort sett bare unge norske gutter som bodde på den måten der. Du bor i noe som fortoner seg som en forgård til helvete, ikke sant? Det helt enestående at folk greide å overleve. I 1926 oppdager Carl Holm søppelfyllingen. Den norske bymisjonæren besøkte stedet over 300 ganger og viet sitt liv til menneskene han møtte her. Holm skrev senere en bok om sine opplevelser fra stedet som han ga tilnavnet Ørkenen Sur. Dette den ukjente historien om de norske uteliggerne i New York, fanget i fattigdommens Amerika. This book was published in 1932, and it has Bestefars experiences from Ørkenesør. For many years, it was this treasure that was in gold, but I didn't know what was in it. Hensikten med denne vesle boka å gi vårt folk på begge sider av Atlanteren et lite innblikk i de forholdene som våre landsmenn lever under på skuggesiden av New York. Det lett å forstå at i en by der det bor så mange tusen av våre folk, vil det være en hel del det ikke går slik som du selv hadde håpet på den gangen de reiser hjemmefra. Bestefar thought it was very important to keep record of what was going on in Ørkenesør. He would cut articles out from the paper, and he would carefully glue them onto the pages in this scrapbook. On this page, there are pictures of the men waiting in line for the food that was going to be served. There's Carl Holm and several other ministers that are with the policemen. It's a remarkable document, this scrapbook that he has on Ørkenesør. Carl Holm ble født i Gjesdal i 1877 og vokste opp i et kristent hjem. Siden han var yngste sønn på gården, fikk ikke Carl Holm odelsrett og flyttet til Lista. I 1905 giftet han seg med Caroline Andreassen Haver, og de fikk 3 døtre. Året 1923 merket Carl Holm de dårlige tidene i norsk landbruk, med tvangsauksjoner og elendige priser på smør og flesk. I september samme år tok Carl Holm og familien farvel med Norge og dro over Atlanteren til The Golden Land.
Amerika. Everything was uncertain. In those days, they didn't know if the streets were gold, like they might have been told. But Bestafar was able to find work in the shipyard. De som vandret ut til storbyene fra Norge, de var folk fra norske tettsteder og kystbyer. Og særlig var de fra Sørlandet og Sør-Vestlandet. Så du har en kystbefolkning som vanligvis hjemme i Norge hadde en kombinasjon av sjøfartsarbeid og fiskearbeid. Da de kom til storbyen i USA, så drev de så mye som mulig med de samme yrkene. Så i den delen av Brooklyn som ble kalt Lobscouse Boulevard, eller Lille Norge, så drev de små butikker som de ville ha gjort i Norge. The 1920s may have been the greatest time in the history of New York City. It was surpassing London as the largest city in the world. New skyscrapers were going up. The tallest buildings in the world were being built to confidence in the future. Subways were still being expanded. Fare was only a nickel from 1904 to 1948. Coney Island was becoming the most famous amusement park in the world. The movies were getting started. The theater was big. It was a time of writers, the Harlem Renaissance. The automobile and trucks were coming in. The Communist Party was here. The women's rights was here. The NAACP was here. That's because the city was relatively tolerant. Doesn't mean everybody loved each other. The Norwegians may not have liked the Swedes, and neither one of them liked the Italians, but they sort of had an uneasy peace. People in Norway that wanted to find out how their sons were doing in America. They hadn't heard for a long time, and so Bestafar had letters and names of many people. And so, besides working in the shipyards, then in the evenings and on Saturdays and Sundays, then he would look for some of the people. And this was how he got started. Mørke skyer ligger over byen i denne grålysinga. Jeg finner en klynge landsmenn på et gatehjørne i Hamilton Avenue. Da sier jeg de norske guttene. Det ligger 5 menn nede på den øde tomta ved foten av Columbia Street. De vil sikkert trenge hjelp av dem. Jeg går og leter en stund. Jo, der står jeg like framfor dette uhyggelige staden. Jeg vandrer over rustne plater, utrangerte trikker og forbi tønner. Kjem opp på en haug og ser utover. Der går det et stakkars menneske rastløst fram og tilbake i disse avfallsdyngene. Han ønsker tydeligvis ikke å møte noen. Jeg kjenner han igjen. Han er fra byen Bergen. Han er tynn og mager med store hvite øyne. Og ansiktet hans er neppe vært i forbindelse med vann på flere uker. Jeg går bort til han og sier god dag. Han begynner å forbanne dette landet. Jeg går bare og venter på at helvete vil åpne døra si, så jeg kan komme dit. Der trenger jeg ikke å være alene.
Den 8-10 kvartaler store tomten ved foten av Columbia Street hadde transportetaten i New York kjøpt av kommunen i 1918. Dette skulle bli et jernbanesenter, men for store kalkulerte kostnader kvalte prosjektet. Bedrifter og særlig skipsverft anså tomten som en offentlig søppelplass og kastet fra seg mye. Tønner, hestekjerrer og bilvrak lå strødd. Da Carl Holm oppdaget stedet i 1926, bodde det i perioder så mange som 60 sjømenn her. De kom fra større byer som Oslo, Larvik, Kristiansand og Haugesund. Av frykt for å bli gjenkjent hjemme i Norge, skjulte flere identiteten. I ørkenen kunne man høre gutta rope Oslo, Arendal eller Tromsø. Stedsnavn kamuflerte godt. Flere brukte også klengenavn. Kapteinen hadde styrt store skip og tjent gode penger til familien hjemme, men hadde havnet på bommen i Brooklyn. Ingeniøren var en av de få som ikke var kommet sjøveien til New York. Han skulle bringe kone og barn over til Uniten, men hadde møtt en finsk gatepike, og det hadde ført galt av sted med fyll og utroskap. På tomten kunne man se en tykk, grå røyk stige til værs. Røyksignalene viste at her vanket og bodde gutta som drakk smoke. Dette var en drikk av denaturert sprit, sukker og vann, såkalt tresprit. Det gikk fort nedover med slike stordrankere. Med store sår, merkebyller og kjøtt som løsnet fra leggene, ble det svært smertefullt å gå, og allerede etter 3-4 uker lignet kroppen en spedalsk. En av de første som slo seg ned på fyllingen var Greven. Han var betraktet som en urinnbygger og småsjef. Han lærte nyankomne sjømenn om uteliggerfaget. Greven kunne virke som en skrytepave, men var ingen pappskalle. Han helte i seg den dødelige spriten, men spydde den fort opp. Gammelt alkoholikervett telte mye for en som stadig så kamerater og naboer i dødskrampe. Ørkenens Sur var et mannsmiljø, preget av banning, vulgariteter og verbal råskap. Men det bodde også kvinner her. Nelly fra Irland var en av ørkenens få kvinner og ble kalt ørkendronningen. Hun ble betegnet som frekkere og råere enn noen mann. Nelly hadde en rik slekt inne i byen, men skammet seg over dem. Hun ville heller bo i sin enebolig, en pappkartong i Ørkenens Sur. I dette landskapet av søppel og skrot var det spesielle krypinn som gutta hadde gitt egne navn. En henslengt livbåt fikk tilnavnet Det sorte skip. Og lengre nede lå Blåboksen, et halvtak reist fra bakken, støttet opp av 3 tønner. Carl Holm ble tidlig kjent med gjengen som bodde i Den sorte boks. Da han besøkte dem en tidlig morgen, lå de med utstikkende føtter og snorket flerstemt. De måtte da fryse seg ihjel, tenkte Holm. Men de 8-9 mennene som lå tett ga hverandre varme og sov dypt mens regnet trommet på taket. Det er med vemod og sorg jeg oppdager at slike forhold eksisterer blant våre landsmenn. De hadde reist fra slike gode heimer der på andre siden av Atlanteren. Ørkenens Sur fantes jo der, og der bodde sjøfolk som ikke fikk jobb. De havna da på kjøret fordi de ikke fikk hyre. Det var flere årsaker til at sjømenn hadde søkt tilflukt i Ørkenens Sur. I 1921 var det en internasjonal krise i skipsnæringen. Fraktraten til sjøs sank dramatisk, og rederier gikk konkurs. I Bergen lå over halvparten av alle dampbåter i opplag, og i New York var over 1000 norske sjømenn strandet uten hyre og losji. Andre årsaker var utveistrang og dårlige forhold ombord på norske skip, som gjorde at sjømenn rømte båtene sine i fremmede havner, de langt fleste av dem i New York.
Så de kom i land til en del av Red Hook, Brooklyn, som ble kalt Sailor Town. Her på Hamilton Avenue trasket norske sjømenn gatelangs, med skipssekken på skulderen, sixpensen på snei og ansiktsuttrykk som ropte om fortvilelse, hang de utenfor barer, ventende på at andre sjøfolk skulle komme i land og spandere en drink eller to. Siden det var forbudstid i Amerika, og drikkevarer med alkoholinnhold på over 0,5% var ulovlig å selge, trakk sjømenn til såkalte speakeasies, illegale barer. Dette var syndens buler i 1920-årene. Her spanderte de, eller ble påspandert, til hyra tok slutt. I bakrusen strømmet sjømenn til slummisjonen Bethesda, Blå Kors eller Sjømannshjemmet for mat og et sted å sove. I en tid med lite arbeid og overfylte overnattingssteder ble flere sjøfolk hjemløse. For noen ble det eneste alternativet søppelfyllingen nede ved vannkanten i Red Hook, Brooklyn. Det var en nasjonal skam for Norge at oppegående norske sjøfolk, fordi de ikke fikk jobb, havna på en søppelfylling i New York. Altså helt på bunnen av samfunnet. Det var ikke sånn man trodde det skulle være for nordmenn i Amerika. 3 menn ligger under ei rusten sinkplate. 2 av dem er så rusa at det er vanskelig å forstå hva de sier. Men en av dem, en gutt på 28 år fra Oslo, kan gjøre greier for seg. Han forteller om en rangel fra en båt noen veker tidligere. Dette er den eneste stedet vi kan gå og skjule oss når vi er i slik form. Jeg spør om han har foreldre som lever. Jo, jeg har mor, far og søster. Den beste mor som finnes i byen. Jeg sier han må skrive hjem. Han blir taus, og tårene begynner å renne. Jeg kan umulig skrive hjem. Mor mi vil enten komme for å lete etter meg eller dø av sorg. Selv om flere av gutta på fyllingen hadde ødslet bort lønningene og levd etter innfallsmetoden, gjorde de sterke inntrykk på Carl Holm. Han lovet å hjelpe. Fra da av skulle han gå der flere dager i uken, år etter år. Et kvarters båttur unna ørkenen Sur lå verdens finanssentrum, Wall Street. I 1929 kollapset børsen, aksjene raste, og verden ble kastet inn i den største økonomiske krisen noensinne. På veien inn i 30-årene ble over 200 000 mennesker kastet på gaten i New York. Folk stod i kø utenfor restauranter og veldedighetsorganisasjoner for å få suppe til middag, for å få et eple, for å få brød, fordi de hadde ikke nok penger eller mat hjemme. Det var grusomt hardt. Og det var verre for norske på en måte, fordi hvis de tenkte på Norge, så kunne de ha sikkert berget seg på gården. I avisene kunne man lese brev og notiser fra nødlidende nordmenn. Familien sitter hjemme og sulter. I flere dager har vi ikke hatt noe annet å spise enn noe tørt brød og en skvett kaffe. Hvis vi ikke på sett og vis kan skaffe noen penger øyeblikkelig, står vi på gaten i morgen med våre barn og vårt bohave. Vi skylder for 3 måneders husleie.
Overalt i USA vokste det opp brakkebyer, også kjent som Hoovervilles. Disse ble kjennetegnet for epoken, byene som fikk sitt navn etter president Herbert Hoover, som ikke klarte å få orden på økonomien i landet. Ettersom depresjonen ble langvarig, søkte flere nasjoner og yrkesgrupper seg ned til ørkenen Sur. Snekkere, bryggesjauere, murere og seilmakere var bare noen av de som flyttet inn. Dette var arbeidsløse, men arbeidsvillige mennesker. Carl Holm overvåket ørkenbeboerne systematisk og noterte navn på samtlige han møtte. Holm ønsket å få en oversikt for å inkludere beboerne i storsamfunnet. I 1930 viste statistikken en variasjon fra 17 mann i januar til 119 i august. Befolkningen vokste ytterligere det neste året. Bethesda lå et steinkast unna ørkenen Sur. Den norske slummisjonen bidro sterkt i det norske hjelpearbeidet for de hjemløse i Brooklyn. Her kunne gutta fra ørkenen komme for fellesskap, varme og mat. På Bethesda kunne man overnatte og bo i perioder. De villige fikk arbeidstrening på misjonen. Arbeidsdagen bestod av vasking av gulv, rydding og servering av mat. Faste rutiner gjorde noe med kroppsholdningen og ga en annen mening enn jaget etter rus. En av dem som serverte de hjemløse var ingen hvem som helst. Alle kjente ham i det norske Brooklyn. Bokseren Magnus Wolf Larsen hadde problemer med alkoholen, men var likevel konge blant de hjemløse. Wolf Larsen holdt til i uteliggermiljøet nede ved ørkenen Sur. Han hadde tidlig i livet mistet sin mor og blitt satt bort på en gård. Hardt arbeid med høygaffel, ljå og øks utviklet en enorm fysikk. I 1920 hadde Wolf Larsen fra Larvik gått i land i Brooklyn. Han bodde på det norske sjømannshjemmet. En prest tok ham inn i varmen og trente ham opp til å bli en fryktløs bokser. Wolf Larsen gjorde seg tidlig bemerket i boksemiljøet i New York. He won a bunch of bouts in New York City and then entered into the national AAU competition as a light heavyweight, where he won 2 bouts. The third bout was a walkover, which means that the opponent decided not to fight him. So he was awarded the 175-pound championship in mid-April of 1921. 2 weeks later, he was a professional. I 1922 bokset Wolf Larsen sin største kamp mot tungvektsmester Gene Tunney. Tunney writes about him in his book and says that he remembers Larsen as being very aggressive, very determined, but for Tunney at least, he could handle him with his boxing. The newspaper reports show that Larsen was knocked down 4 times in 1 round against Tunney, never quit, came back, still went another 3 or 4 rounds, and then Tunney hit him with a left hook to the body, and that stopped him. Wolf Larsen var en kjendis i det norske miljøet i Brooklyn. De så en fargerik person på godt og vondt. He would come up with very outrageous schemes to make people laugh. For example, one time he decided that he would take the local milk wagon, including the horse, down to the local pawn shop and try and trade it in for, I guess, 20 or 30 bucks. Of course, people realized that Wolf Larsen, the local famous boxer in Brooklyn, wasn't driving a milk truck and likely did not own that truck. So that didn't work out too well. Another time, he took a liking to a pony that one of the fishmongers had in Brooklyn, and he would use to haul his cart around. And he decided he would bring the pony home. Well, when he tugged on it, the pony wouldn't come. So he just lifted up probably a 350-pound horse and carried it to his apartment. I løpet av sin karriere bokset Wolf Larsen storheter som Battling Siki og Kid Norfolk. Men alkoholen ble hans demon. Det førte ham inn i bestikkelser og i bråk med mafiaen. Etter år med rangler og strøjobber eide han nesten ingenting og lignet gjengangeren i miljøet av hyresløse nordmenn. Bethesda ga ham en jobb på kjøkkenet i 1930, og daglig serverte han mat til gutta i ørkenen Sur.
Trass i faste rutiner klarte ikke Wolf Larsen å kjempe mot alkoholen. He had been doing pretty well at the Bethesda mission, working with them in different capacities, but when alcohol took over, there was just no, there's just no stopping it. So the ravages of alcohol really did him in, and in a short time he was dead. I 1931 døde Magnus Wolf Larsen av alkoholforgiftning på sykehuset i Brooklyn, bare 30 år gammel. Ørkenen Sur og det som foregikk der var et tema som opptok nordmenn i Brooklyn. Mange hadde sympati og medfølelse for dem som bodde på søppelfyllingen, men flere var også kritiske. Den norske kolonien bestod av mange avholdsfolk. De så på seg selv som hardtarbeidende borgere som levde et oppriktig liv, og mente at sjømenn ikke hadde de samme verdiene som nordmenn flest. Ørkenen Sur kom på toppen av alt annet. Når man trengte all sin styrke til å berge seg, så kom disse menneskene som gjorde oss til latter eller skandal for folk flest i New York. Flere av de norske prestene i Brooklyn likte dårlig at sjømennene hadde havnet i slikt uføre. Presten Sverre Nordborg hadde sterke synspunkter om lasaronene og sjøfarerne som drev omkring i havneområdet. Han sa, de er en landeplage, de er seiglivede, de er alltid i veien, de drikker, sover og tigger. De sterkeste røster i kolonien mente at ørkenen burde raseres, jevnes med jorda, og de skrekkelige menneskene som bodde der burde jages vekk. Hvis vi tenker på dem som ikke var kirkelig, og det var ganske mange, og de drev bare, eller brukte bare og drakk kanskje hjemme, så ønsket de ikke å bli sett på som dem som ødela ryktet til de norske, eller som de var fyllekud, alle sammen, som de fleste av dem ikke var. Man blir en ørkenbeboer fordi man kommer ikke ut, og da forsvarer man sin posisjon som ørkenboer. Det er da det bygges opp et sånt hierarki med figurer og lederskikkelser og personer, fordi de tenker, faen heller, vi kommer ikke ut, da får vi lage et slags system her. Da blir det oss mot røkla. I ørkenen fantes det en borgermester, Erling Olsen. Han var den første som bygde en ordentlig hytte på tomten i 1928. Borgermesteren regjerte ikke strengt, i den grad han i det hele tatt styrte og bestemte over noen. Men det var naturlig at den med hytte ble en lederskikkelse. Han tok jobben på alvor og jobbet for tomtens beste. I ørkenen bodde borgermesteren sammen med småkonger og andre sterke personligheter. Torleif Johansen, han hadde nok en rolle som var en fremtredende person blant mange andre i den gruppa, for det var jo forskjellige grupper de hørte til. Det var jo akkurat som Ørkenen Sur var også som en by. Så du kan si at de som bodde i Hoboken, for eksempel, der kunne han kunne være en foregangsmann for den gruppa han hørte til. Det var typisk Torleif, altså. Eller Biksen. Han gikk jo under navnet Biksen. Hverdagen bestod jo vanligvis av å prøve å få en dagsjobb. Og så var det å gå tilbake til Ørkenen Sur og sitte rundt bålet. Og var det noe å stjele ifra naboen, så hvis de kunne få stjert litt mat, eller at noen som hadde sovnet når de satt og drakk, så var det jo litt å stjele litt der. Så det gikk litt sånn, de stjerte litt ifra hverandre, hva kan jeg si.
Det var ikke bare for folk utenfor å komme inn i Ørken Sur. Altså Carl Holm, misjonæren, var der inne hundrevis av ganger, men han må ha hatt en spesiell adgang, en spesiell nøkkel til disse folka. The people in Ørken Sur weren't very happy. They knew Bestefar wasn't very happy with all their drinking. And he wasn't afraid to tell him. This one man that wasn't very happy with Bestefar wanted to kill him, wanted to see him dead. And Bestefar knew that, but he still went there, did what he could. Sommeren 1931 var det et blomstrende liv i Ørken Sur. En kunne høre hammerslag og sjauing med bølgeblikk. Menn fra flere nasjoner og yrkesgrupper sanket planker, jern og møbler. Alt som kunne brukes ble plukket opp i og rundt tomten. De var kreative, og flere hadde kunnskap i både bygging og arkitektur. Dette var stolte menn som våget mer og bygde skikkelig. Det som tidligere lignet halvgjorte krypinn var ikke lenger godt nok. Gutta pyntet boligene med planter og blomster. De satte opp stakittgjerder for å markere revir. Flere hytter hadde antydning til veranda. De norske beboerne i ørkenen nappet ut avissider og dekorerte innsiden av hyttene med kjendiser som skøyteløperen Ivar Ballangrud, skiesse Sigmund Rud eller kronprinsesse Märtha. Hans Nesse fra Avaldsnes hadde hatt en stor sveitservilla hjemme i Norge. Etter å ha strandet i New York hadde han bygd seg en hytte i ørkenen. Han skrev et brev hjem til sin far, som senere ble publisert i en norsk avis. «Well, far, jeg tror du ville blitt overgitt hvis du så hvor gyselig jeg i grunnen har det, men det er ingen nåde å slå seg opp her uten en cent i lommen. En vinter var jeg uten hus og måtte ligge hvor det traff seg. Det led vondt mange ganger. Men nå har jeg blitt huseier, så jeg trenger ikke sove på gata lenger. Huset kan ikke sammenlignes med min forrige eiendom på Karmøy, men etter omstendighetene er jeg fornøyd. Jeg har en liten stue og et stort bislag. På utsiden har jeg et kjøkken, vedbod og WC. Jeg har bord, stoler og en springmadrass. På stedet hvor vi bygger bor det omkring 200 nordmenn. De fleste har kone og barn hjemme i Norge. Tomten ble delt opp og fikk gangstier. Gutta ga dem egne navn som Gospel Hill, Prospect Avenue og Shore Drive. I samarbeid med politiet nummererte Carl Holm hyttene, og i 1932 var det 170 hytter på tomten. Borgermester Erling Olsen fikk i stand en avtale med bymyndighetene, så ørkenbeboerne fikk tilgang til vann som de hentet fra en brannhydrant ved Columbia Street. I 1933 bygde Ole Akselsen og 9 andre byggmestere et forsamlingshus i Ørken Sur, gjort på dugnad med materiale funnet og fått på byggeplasser i Brooklyn. En av dem som slo inn spikere og planker var Fridtjof Olsen. Jeg arbeidet for min onkel, når han hadde noe å gjøre, altså. Så han var sjef for å bygge den plassen. Vi hadde ikke materiale liggende ferdig til oss. Vi måtte samle sammen her og det. Vi kom inn litt etter litt. Det var ikke noe sånn systematisk arbeid. Ta en peil med lombår som begynner å bygge. Det var ikke sånn. Jeg hadde ikke den fordelen. Forsamlingshuset på 65 kvadratmeter, flere ganger større enn noen hytte på tomten, markerte en overgang i ørkenens historie. Dette ble sentrum for matutdeling i regi av Bethesda. Hit kom karene for å lese, spille kort og for å slippe fri fra trange bosteder. Særlig på vinteren høynet det livsstandarden.
Over 500 menn, kvinner og barn fra over 20 nasjoner flyttet inn i ørkenen i tidsrommet 1931 til 1933. Folkeøkningen skyldtes mye de puertorikanske familiene som hadde slått seg ned her. De telte hele 43 barn og omkring 70 personer. En puertorikansk kvinne fødte det første barnet i ørkenen, humoristisk døpt Philip Hoover etter Hoover City. Tidlig om morgenen kunne man nå høre trampende føtter av folk på leting etter arbeid. De gikk langs vannkanten eller krysset Brooklyn Bridge. Barn ble sendt på skolen. Det var et stemningsskifte i ørkenen, og skammen over å bli sett på som utskudd og være vraket av storsamfunnet var byttet ut med optimisme og stolthet. Heller ikke presten Sverre Nordborg kritiserte ørkenbeboerne lenger. Han skrev i sin bok Sjøliv og sjømenn: «Jeg kan nemlig ikke, etter omtanke, se det annerledes enn som et tegn på selvaktelse og oppdrift at arbeidsløse menn som har blitt hjemløse med egne hender bygger egne hus. De karene bygger mer enn fattige hus, de bygger sin egen karakter.» En av de fastboende i ørkenen var Hans Hansen fra Flikka, 77 år gammel og tomtens eldste beboer. Han bodde i hytte nummer 156 og var hardbarket sjømann. Han hadde flere katter i den lille toromshytta si. De jaget vekk rottene og fungerte utmerket som varmedyne på en kald vinterkveld. Men han må jo ha vært flink til å omgås mennesker, det som han klarte seg der. På en måte så beundrer en at han har klart å holde ut. Carl Holm besøkte Hans i hytta vinteren 1933. Da en syk Hans Hansen ikke kunne overtales til å bli med på sykehuset, så ikke Holm noen annen utvei enn å varsle politiet. Holm tålte ikke å se landsmenn lide. Heller ikke Hans Hansen klarte å stå imot da sterke armer dro ham ut av senga. Derfra bar det rett til magistratretten. Hans ble ført foran dommeren. Tiltalen lød løsgjengeri, en vanlig tiltale mot hjemløse. Løsgjengeri var nok til å sperre en mann inne i flere måneder, og en snarvei til gamlehjemmet. Dommeren spurte mulige løsgjengere om de var blakke. Så tok han seg i lomma. Hvis de bare hadde litt mynt i lomma, da var de rike. Å ja, du er rik. Han visste at han hadde en dollar eller to, da høvde han ikke arresteret, da klarer jeg seg selv. Hans Hansen vendte hjem igjen. Som nordmann på Vivanke i Amerika, etter flere tiår i havet og slitets tjeneste, måtte han bo livet ut i ørkenen. Der hadde han alt, og savnet ingenting. Mot slutten av 1932 var kritikken mot ørkenen som et alkoholikerreir nesten stilnet. Det gikk lang tid mellom hver gang ambulansen rykket ut for å redde liv i ørkenen. Da virket det desto verre når noe skjedde. Den 5. er koloniens dag i Brooklyn. Det er nå den store kapproingen skal foregå. Kapproingskonkurransen foregikk i nabolaget og var et av årets høydepunkter. Over 100 000 mennesker var møtt opp for å overvære begivenheten. Dette var idrett uten inngangspenger, og den vekket nasjonalfølelsen. Årets norske deltaker var Bergensfjord. 8 sjømenn skulle kjempe om den norske ære. Nede ved Shore Road er det 100 000 par øyne som stirrer i spenning. Så går startskuddet. Årene fra 10 båter kommer på kommando i farlig rørsle. Hver tenker på sitt land, sitt folk og sitt flagg. En ro som hjelper livet. Der kommer den første. Folk er nesten sanseløse.
Jeg roper ut for folkemengden. Det er norsk flagg. I det store folkehavet la jeg merke til ikke så få av mine venner fra ørkenen sur. Jeg tenkte for meg selv at det er slett ikke så usannsynlig. At om disse guttene satt bak årene, så ville også de bringe oss norsk seier. Det er samme rot. Det var grunn til å feire, og akkurat det bekymret Carl Holm da han så gutta fra ørkenen Sur omfavne hverandre i glede. Jeg hadde lovet å komme ned i ørkenen mellom 9 og 10 for å dele ut klær til guttene. Jeg går veien om politikammeret. Betjenten der sier: Jeg har nettopp prøvd å ringe dem, Holm. Det ligger en død mann nede i Sur. Jeg går straks ned dit. På veien møter jeg likvogna. Vendepunktet for Torleif Johansen i ørkenen Sur, det var nok et forholdsvis stort drikkelag rundt et bål. Og da var det, jeg mener det var en morgen som han våkna, og da var det 8 stykker i nærheten som var døde. På Njordvoll ser jeg en mann liggende i kramper. Han kjemper en forferdelig kamp. Fraua står tjukt ut av munnen, og øynene er voldsomt store. Jeg tilkaller ambulansen. Men just som de kommer, tar det siste livstegnet slutt. Jeg finner 8 døde denne dagen i ørkenen Sur. Så det var nok veldig tøffe forhold. Gårsdagens store, svulmende glede er igjen forsvunnet. Vi er atter inne i sorgens dal. Er dette virkelig sant? Sorgen og gleden, de vandrer i hope. Lykke og ulykke danser om hverandre. One of the most difficult things that Pestefar must have had to do was to go to Potter's Field. Flere av de døde fra drikkegildet i 1932 ble begravd i navnløse graver langt unna storbyen. Potter's Field er en gravlund eid av byen New York. Satt på en øy, fordi ofte så var det antatt at de som måtte begraves der, var begravd der fordi man visste ikke hvem de var. De hadde ingen slektinger, de hadde ingen penger, ingen planer, som skulle gjøre det mulig for dem å bli begravd noen andre steder. Nedover sletta står mange gravstøtter. Alle i samme høgde og form. Ikke navn, bare nummer på gravene. Lenger framme ser jeg en politimann med 20 fanger opptatt med å grave en ny grav. Fangene henter kister med de døde bortover båten og legger dem i en massegraver. Det er med tungt hjerte Carl Holm begraver sine landsmenn her. Dette er fryktelig. Minner på minner dukker opp. Og de er alle mørke. Jeg veier en alvorlig tanke. Skal jeg gjøre som de aller fleste? Ikke lenger å gå til ørkenen Sur. Skal jeg la det ligge i sin søle? Det er jo slik de ønsker det. Men hvem kan vel stille sin samvittighet til ro? Overlate disse forvillede sjeler til seg selv? Umulig.
I 1932 kom den norske hobbyfotografen Mikael Leirvik tilbake til Norge med en film som vakte oppsikt. Familier og slektninger fikk se sine kjære leve i et rystende og annerledes Brooklyn. Man likte ikke at bildet man fikk hjemme i Norge var at folk gikk til hundene i New York. Etter det fatale drikkegildet i ørkenen i 1932 publiserte Nordisk Tidende, den største norske avisen i Brooklyn, flere artikler, og nyhetene nådde Norge. De visste at de norske leserne ville ønske å vite hva det var som skjedde der. I en maritim koloni som Brooklyns norske koloni hadde slektninger, venner, bekjente på ørkenen syd. Det er lett å forstå at disse mennene ikke har stor lyst til å skrive hjem til sine kjære. Når det ikke har så mye oppmuntrende å skrive om, blir det lett utsett og utsett. Carl Holm trodde på brevskriving med slektninger som terapi. Selv om skammen satt langt inne, så lyttet flere til Holm og skrev hjem. I Norge prøvde slektninger å tyde kruseduller og banale setninger. En skrev: «Jeg sitter på ei kasse i ørkenen sur og har ingen penger. Jeg vet ikke om jeg får tak i frimerket.» Mikael Leirviks film, avisartikler og Carl Holms oppfordring til ørkenbeboerne om å skrive hjem førte organisasjoner og enkeltpersoner i Norge til søppeltomten i Brooklyn. De kom for å se og for å bidra med mat og klær. Det var i en Arendalsforening. Det var i en Haugesundsforening. Det var i en Øst-Agderforening som dro dit. Og det tror jeg var inspirert av det at skipsfarten var så stor i distriktene de kom fra. At de kjente familier og individer fra hjemdistriktene som nå bodde i ørkenen sur. Gina Lee var født og oppvokst i New York og bodde med sine foreldre i Brooklyn i mellomkrigsårene. Hverdagslivet, det var skjønt. Jeg hadde det veldig godt. Vi hadde det veldig godt. Jeg hadde 3 eldre brødre. Vi hadde en deilig mor, og vi koset oss og lekte ut på gaten med alle de andre barna. Det var veldig fint. Fin barndom. Marie Dorf, Ginas mor, hadde hørt om matmangelen i ørkenen sur. Hun hadde en bridgeklubb den gangen av noen norske og noen engelske talende, og de fant ut at de måtte lage suppe for disse stakkars unge guttene som så holdt på å sulte i hjel. De fikk ikke mat. Siden jeg var så liten den gangen, så satt jeg opp i the rumble seat i en bil, og holdt på å lokke på en sånn svær kjele som hun kokte suppe i. Og så reiste vi ned der. Ja da, vi så over gjerdet der og så hvordan de hadde det. Og det var tøff. At det var så mange mennesker rundt der, det forbauset meg. Det var haugevis av dem.
De hadde sin fast plass hvor de kom med gryten, og der ga de kom utrolig når man ser på bilder da hva de kom bærende med for å få den suppeklatten oppi. Så det var ikke mye å skryte av akkurat, den der lille maten de fikk der. Men det holdt liv i det, på en eller annen måte. Kunne ikke bo i sånn elendighet og ikke gjøre noe. Kunne ikke det. Nei. De fleste gleder seg til den nær forestående høgtida. Men for min del det helst sorg i hjertet når jeg tenker på disse vennene mine. Det skal være jula i ørkenen sur. Jeg skal aldri glemme de første dagene i desember, da jeg ruslet omkring i ørkenen sur. Det flere som kommer og spør om utsiktene for jula. En sier, kunne jeg bare få en tallerken julegraut med sukker og kanel på julaften? Skal aldri spørre om mer. En annen synes det var tull å sitte sånn og filosofere. Hva kan det nytte å tenke på noe som ikke mulig? Tror det noen som vil gi guttene her noe på julaften? Nei, jeg drikker ikke stort, men til jul skal jeg i hvert fall drikke såpass at jeg glemmer alt. En som fikk oppleve en annerledes jul i Brooklyn var Engel Halvorsen. Etter gode tider i 20-årene var han nå uten arbeid. En julaften, fortalte han, så bodde i Brooklyn, så var det han og en kamerat de hadde hørt om at det trengtes folk i New Jersey. Og det jo en dagsmarsj å gå. Men de hadde nå gått fra Brooklyn, startet tidlig om morgenen, og gått helt til New Jersey. De hadde ikke penger til tog eller noe T-bane eller noen ting da. Så de måtte jo gå og gikk, og så fikk de ikke jobben. Carl Holm hadde nesten gitt opp å stelle i stand jul for gutta i ørkenen sur. Men lille julaften ringte telefonen. Det var en ukjent stemme som spurte hvordan det stod til med gutta i sur. Som vanlig, sa Holm. Den som ringte var budbringer for en kvinne på Long Island som ville spandere et solid måltid på innbyggerne. We'll organize. We'll get some food. We'll bring food to you. You can, bring the kettles. You can set things up, and we'll see if we can't make lite grann norsk mat som de kan alle ha. I sterk snøføyke tok Engel Halvorsen og kompisen den lange turen tilbake fra New Jersey og til Brooklyn. Og kom seg hjem igjen på kvelden på julaften. Og da fikk de en tallerken med risengrynsgrøt. Og da sa faren min, jeg trodde jeg var kommet til himmelen. Endelig har julaften kommet. Det faststatsklokkeslett svinger 3 biler susende innover ørkensur og stanser på Gospel Hill. Guttene har alt tatt oppstilling med panner og gryter. Så kommer de fram, en etter en, får sin julegraut, smiler og takker som glade barn, og rusler inn i hyttene sine. Retiring president and the new. Den økonomiske krisen i Amerika tvang frem et system- og personskifte på øverste politiske nivå. Depresjonen var på sitt verste, og 13 millioner mennesker var arbeidsledige. I shall ask the Congress for the one remaining instrument to meet the crisis. I 1933 vant Franklin Delano Roosevelt presidentvalget. Han lovte store politiske forandringer. Roosevelt lanserte reformen New Deal, som betyr en ny avtale eller en ny utdeling av kortene. En rekke tiltak ble innført for å avhjelpe krisen i Amerika. Arbeidsledige kom inn i jobbprogrammer, pensjonister fikk sin pensjon, uføre ble tatt hånd om, og staten tok på seg et aktivt ansvar i økonomien. New Deal betydde massiv offentlig utbygging og en strammere regulering av markedet.
Bymyndighetene i New York mente at det å sanere ørkenen Sur ville sysselsette mange og var helt i tråd med president Roosevelts New Deal. 1. august 1934 ankom en offentlig tjenestemann til ørkenen og delte ut utkastelsesbrev til hytteeierne. Mange tok beskjeden tungt. Nå har vi hatt det som kua på ei grønn eng, så får vi plutselig denne sørgelige nyheten at vi må flytte, sa en fra Haugesund, mens en fra Arendal leste brevet gang etter gang som en uventet dødsdom. I hele august 1934 foregikk det en uvanlig stor ryddesjau. Fra soloppgang til nærmere midnatt ble hytter og gods fraktet vekk fra ørkenen. Hele 600 innbyggere, over 200 av dem nordmenn, flyttet ut fra hyttene sine i september 1934. Etter at ørkenen Sur ble sanert, ble beboerne spredt for alle vinder. Noen fortsatte livet som uteliggere i New York. En liten gruppe fortsatte å bo i utkanten av ørkenen Sur. De holdt sammen på uteliggervis, oppsøkte Bethesda og Frelsesarmeen og fortsatte sin vante livsstil. Gruppen smuldret gradvis opp og døde ut i etterkrigsårene. En del av ørkenbeboerne vendte også hjem til Norge. De ble sluset gjennom emigrantstasjonen på Ellis Island. Torleif Johansen, sånn som det gikk med han til slutt der borte i ørkenen Sur, han ble sendt hjem til Norge med lapp rundt halsen. En mjøllapp kalte han det. Han reiste hjem på statens regning. Ble sendt hjem i live. Skammen var jo der hos mange. Og det er klart at de som kom ut fra ørkenen Sur, de aller fleste av dem ville jo aldri snakke om det. Etter å ha viet store deler av livet sitt til ørkenen Sur og de som bodde der, bestemte Carl Holm seg for å dra hjem til Norge. Det myldrer av mennesker på bryggen i Bergen. Brått står der en norsk kvinne som har bodd med mannen sin i ørkenen Sur. Hun har blitt hjulpet hjem til Norge, og det virker som hun har klart seg bra. I årene som fulgte mottok Carl Holm flere utmerkelser for sin innsats i ørkenen Sur, og for å ha sporet opp bortkomne nordmenn i Amerika. Han ble blant annet tildelt Sankt Olavs orden for sitt arbeid. Fortellingene om ørkenen Sur levde videre i Norge og USA i etterkrigsårene. Sjøfolk fikk høre mer eller mindre sanne historier om dem på søppelfyllingen i Brooklyn, som hadde oppdaget fattigdommens Amerika.